Hei, hallo, velkommen til en helt ny video på min kanal. Og i dag så skal jeg spille Playoff, fordi jeg må få rå til Theo Erlande. 43 likes. Takk, kjør! Level 40! Nei, men jeg velger 3x86, fordi at jeg gidder ikke å ha Kunja og Kone og sånt. Kom igjen da! 3 walkouts. Please, please, please. Tysk, det er jo... Ok, men hæ? Det er ikke Kimi. Please da, bare vær så snill da. Hvem er det som kommer inn nå? De synes det er gøy, de. Og bare gi meg hele forbanna Wolfsburg når vi først er i gang. Ja, det er bare å holde seg unna den. Jeg må jo spille playoff i dag da. Så må vi prøve å få bra rekord i playoff, sånn at jeg kan få nok coins til å kjøpe Theo på venstrebekk. Det må være målet vårt. Maguire to glory, hvis han ikke har Maguire nå. Ok, ja, men vet du hva? Han har Maguire to glory og bruker Maguire. Det må vi bare klappe for, ass. Grønt time! Vi er nesten. Grønn! Mål! Jeg leder. Jeg leder 2-0. Rage quit! Wigan Village. Og så er det Rosenborg. Reiser ut og blir pisset på. Kubo. Nei! Tvella! Nei! Straffe! Ja da! Boom! Han redda. Han chipper! Åh! Oi, det var ikke meningen av greedy da. Vi må vente litt med den. Grønn! Boom! 2-0! Oi! 3-0! Han her er RBK-badge, det er jo derfor han ikke klarer å vinne. Hahaha! 4-0! Rage quit! Damn, I need the win to qual. Reiser rundt og blir pisset på! What in the goodness is this for a tryhard team, ah? Ian Wright, liksom? Åh, Leao! Jeg angrer faktisk ikke på at jeg gjorde den SP-scenen, jeg. Jeg synes han er rå. Og så bare ser jeg for meg at han smiler hver gang han gjør de overstegsfintene, så da bare blir det litt bedre. Yes! Rafa! Ok, Ian Wright skårte, ass. Hæ? Nå. 3-1. Sola. Straffe. Mål. Rage quit. Så møter jeg også Declan Rice, og det her blir tøft. Nei! Så får du skutt luka. Nei! Jeg er så ill, ass. Der, I have to score. Hvor? Straffe! Ja! Man kan ikke holde på sånn, ass. Bang! 1-1. Det er så fint spill! Det er så vakkert! Så lager jeg straffe, da. Åh! Yes, Musi! For en corner-variant. Ja. Deilig seier. We ain't messing around. Ter Stegen, Konde, Donovan. Fy søren, han har Messi også. It's over. Leao er for sterk og svært til å liksom bli herset med, da. Der skulle jeg gjort det, men jeg sentret. Det funket bra. Å nei. Nei! Deilig win. Fy søren, jeg må jobbe hardt for å vinne nå. Champs sluttspill oppnådd. Deilig, da blir det en grusom helg til. Reese. Lee's Lames. Flytta. Se her nå. Der er jeg i huet hans. Flyttekeeper perfekt. Så får han bare en rebound. Boom! Sånn spiller man fotball. For en elendig passning. For en bra passning, Leao. Perfekt time. Åh! Aliva, deilig. Hva er det for et? Wilson, Sterling, Van Dijk, Ruben Dish. Hva i hule meg, du, Dek? Jeg kommer ikke forbi det forsvaret, ass. Fy søren, hva i hule meg driver jeg på med? Hva?
Er det mål? Å, fy søren, det ble mål. Takk. Måtte bare 56 rebounds til først. Ja, rødt kort. Blåse da. What am I looking at? Så bommer du på grøntime. Du vet like godt som meg. Det var det jeg sa. Så slipper jeg inn. Ja da! Leao Goat. Kan vi takke? Han bare går jo. Men den der Borsa-floppen. Hvorfor? Nei. Nei. Hva er det som skjer? Det er så sykt, ass. Jeg er forbanna kul, du, ass. Steinsykt hadde jeg tatt den. Hadde spillet funket, så hadde jeg skårt i de en-mot-en-duellene der. Smile and wave, lads. Ok? Meta. For et mål! Hæ? Straffe, soleklar. Get out. Det er goal. Takk. Rage quit. Get in there. Se på det med Danjuma. Kanu! Kanu! Oi, nå taper jeg. Oi! Van Dijk på skøyter. Su! Offside. Rått. Jeg vant 1-0, jo. Det var rått, da. Klokka er 7. Klokka er 7. Banebrytere utfordring 3. Kevin Trapp. Aursnes. Hei! Aursnes. Norge. Norge. Ja, hvor er Alex Morgan, da? Van Dijk. Ja, kult, da. Det er jo veldig bra, da. Blir for lett noen ganger, ass. Banebrytere. Det er ikke noe banebrytende å gjøre de greiene, i hvert fall. 82 garantert. Hvis det hadde vært Hakimi, så kunne det vært game changer. Da hadde jeg vært veldig nærme Theo. Men nei da. Masraoui. Nani. Ja, hva i hule meg skjer her da? Tre bak. Boom! 1-0. Gianfranco. Ja vel. Bare flytt keeper du, kompis. Lever du også, eller? Rage quit. Se her da. Misser jeg ut på rank 1 for grunn av den der dumme matchen som jeg skulle ha vunnet. Rank 2. Det holder det noen ganger, altså. Ipexa skal bevise at jeg kan få råd til Theo. Pima. Di Marco, Midrik, 66 skudd. Liten pakke med sjeldne gullspillere. Kroatia, CDM, Al-Nassr. Det er bro, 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 bro. Boom! English, center back, Chelsea. 85, fodder, koster jo litt kanskje nå da. Det er søren med 5K det. Og så er det siste sjelden megapack. Walker. Sef, er det han der Kieran Tripp, ass. Hummels. Jeg har 80k. Jeg trenger 20k til. Brøh. Bruker jeg hun der nå? Er ikke den drakta der 5k? Burde jeg egentlig selge den da for å få råd til Theo? Jeg offrer alt for å ta untrade packs fra Rivals. Fy søren, vi nærmer oss. Hvis han der selger, så er det håp. Nå, he sold. 92.500. We are getting there. Men, Bra kontroll. Bra spill. Bra, jeg hadde fått han. 94k. Nå må det jo gå an å få snipe igjen. Jeg var først! Velkommen til klubben, ass! Tio, ja! Boom! Look at this team. Kun Hakimi offcam. Shareplay-pakke. Den er mega. Asensio i den pakka. Den var mega. Sjelden Elektrum spillerpakke. 82 pluss er garantert. Det er en fransk venstre midtbanespiller fra Bayern München som var inform for en times tid siden. Det er Kingsley. 5 ganger 84. Dobbel, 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 dobbel. Slapp av. Bett.
Bett Mead, Heister Skiller. Parehu. Så, tusen takk for at du så på. Hvis du likte videoen, klikk en like og abonner om du ikke har gjort det. Så med det, så snakkes vi faktisk i neste video. Tjalabais. I've been trying to find me